Tenlys et lyskel brenne, for denne lille jord. Den blanke himmelstjerna, der vi og alle bor. Må alle dele håpa, så gode ting kan skje. Må jord og himmel møtes, et lys er tent for deg. Det går. Tenn lys, du lys skal skinne, for kjærlighet og tro. For dem som viser omsorg, og alltid bygger bro. Må fange for sin frihet, og flyktninger et hjem. Tenn lys for dem som gråter, og dem som trøster dem. Tenn lys, tre lys skal flamme, for alle som må slås. For fred og for frihet, det trenger hjelp av oss. Må ingen miste motet, for alle folk er ett. Tenn lys for dem som kjemper, for frihet og for rett. Happy third Sunday of Advent!